Okay, four counts. Nå skal jeg spille en låt med gruppe som heter Segment Rock. Det er norsk, en norsk band vi har oppløst nå. Men jeg hadde ikke vært med helt til å være tro på det, så det er noen kontakt med å tanke festivalen i år. Det er egentlig oppløst som en gjenfrent. Det er som tanke festivalen med tanke. Og her har jeg autografen til Segment signert billigere, men det var Segment som jeg kjøpte, som jeg fikk det var 9 år siden, for jeg skrev til hemklubben dem, så ja, så skrev jeg til hverandre musikk, og så fikk jeg en hilsen til dere dem og autografen deres. Yes. Det er nok småprat, nå skal jeg spille sangen Metropolis med Segment for dere. Og jeg tilegnet denne sangen en blant annet jente som 21 år født etter en som trøstet meg i går kveld for at jeg var deprimert. Og det har jeg ikke skjul på noe, jeg har fortalt hva som plager meg dette, ja. Og det kan refrenget på denne sangen assosieres med. Men jeg har ikke skjul på noe, jeg har fortalt hva som plager meg dette. Hun var så god, snill, trøstende, sympatisk. Og så tror jeg at jeg tok tårer og gråt, la det tårer 20 minutter. I et strekk etter at har det satt på Facebook. Jeg var 21 år egentlig, jeg har følt det litt igjen. Men så er ikke en annen folk. Det må bare sjekke en melding. Thank you.
Fala, Tiro.
Yes. Det var hele sangen.